Stig Hovre Eidheim fra Markedsgruppa I Sjarsborg fotball har jobbet seg fram da, kan vi si, til en julegave til klubben og Sparebanken hjemme videre, Stig. Det jo gledelig. Det veldig gledelig, og det setter vi stor pris på. Sparebanken har jo vært med oss I mange år, og at vi fikk dem med videre, det synes vi veldig artig. Og ikke minst det at de går inn med nesten en dobling av løpet fra fjoråret, og det jo penger som vi da kan bruke til ungdomsfotballen I Sjarsborg fotball. Sjarsborg fotball fortsatt en klubb, en enhet? Sjarsborg fotball fortsatt en klubb og en enhet, og derfor det viktig å ta vare på ungdommen, og så begynner vi å få en veldig stor jentesatsing I klubben, vi har masse jenter nå med oss. Markedsarbeidet pågår for fullt, forstår vi, Stig, hvordan signalene? Etter vi nå har kommet opp I Obos, så signalene veldig positive. Det mange som ønsker å være med oss, og vi håper jo på at det enda flere, selvfølgelig. Det går bare litt på tid og ressurser I forhold til det å ta kontakt med bedriften, men jeg håper de sitter klare og venter på oss til vi tar kontakt. Det vel ikke noe problem om de tar kontakt selv, det vel all over? Det fullt mulig. God jul! God jul!